Klokka var 2. Men jeg har ikke stått opp. Nok til alle her. Her. Dere hører bare pålegget. Vil jeg ha resten egentlig? Oi! Kan jeg på? Det er så jævla annoying. Men de har fått så mye god frokost, og så klorer de på leppa. Se da. Blør. Nå er klokka blitt 4, og jeg har ryddet masse. Men de gulvene vasker jeg, og de er... Ble sulten. Kjører litt ristet omf og en småbrun salat i tørt hamburgerbrød. Faen, nå ble klokka 6. Skulle gjøre noe så rart. Jeg har sofaen full av babyvatter. Jeg bare tenkte jeg skulle si unnskyld på forhånd til alle møter i morgen, for jeg har spist omf og gjerne masse hvitløk. Bare leker litt med neglelakk mens jeg venter på en rottejævel. Tema høst. Høsten kommer, gjør det sommer. Nå ble det kvelden.